skal være til den konferansen. Ja. Ja. Velkommen alle sammen til det her informasjonsmøtet om Mordatter-konkurransen. Mitt navn er Roger, og det her er Monalithic. Vi har ansvaret for det praktiske. Men først så skal dere få litt informasjon og hvem vet, kanskje et eller annet tips fra juryens leder, Lexi. Just det, så er det normalt, ikke? Hæ? Ja, jeg tror det er normalt, det er stille konkurrer. Her har vi utrolig mange spreke mødre og døtre. Velkommen skal dere være. Det kommer til å bli fantastisk spennende. Jeg gleder meg til å piske dere gjennom knallharde fysiske prøvelser og vanskelige teorioppgaver. Selve konkurransen er på fredag, men innledes i det er flust av arrangementer. Vi skal blant annet ha fotoshoot på Grefsenkollen, og de beste bildene blir publisert i bladet Kamomille. Herregud, men på vei skal vi ha en innlått, og hvis dere først skal ha det skikkelig gøy, da spiller du egentlig ikke så stor rolle om dere vinner eller ikke. Hvordan klarte du det? Det er som strek, sier jeg. Det er jo bare å... Ja. Det er litt... Jeg må skulle tro det var en skikkelig erfaring.